Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag så vi tilbake på Hypixel, vi tilbake på Skywars noen gang. Og det er så lenge siden jeg har spilt Skywars nå. Og jeg er rett og slett ekstremt klar. Ekstremt klar for å spille Skywars, altså. Jeg er ikke liksom sånn, sånn der klar, men jeg er klar til å spille Skywars igjen. Det er lenge siden nå, og jeg er spent. Hypixel også får noe som heter Mystery Wolf, tror jeg. Noe som jeg skal prøve nå. Jeg skal åpne en kasse. Ok, I found one common white sheep pet og 29 pet items. Ok, så fikk jeg en pet akkurat nå, eller? Fikk jeg en pet? Nei, jeg tror ikke jeg gjorde det. Ja, ja, uansett, jeg får opp, du har en fin sånn dag. Vi skal i alle fall spille, litt Skywars nå. Ok, så vi starter bra. Vi får litt rustning her nå. Mangler en chestplate som vi garanterer for der, ja. Det er... Nienla. Får lavbøkket her også. Arn chest plate. Skal vi se her nå. Har vi... Der er noen, ja. Vi fikk ikke noe bullying blocks, ja. Men der fikk vi noen bullying blocks. Ok. Og der er det også en liten annen liten sånn skrøning. Vi skal prøve å... Ikke ta den ut. Vi skal prøve å bare skremme litt henne vekk. For at han her kommer jo hit selvfølgelig. Sånn der. Er det sånn? Nå begynner å skyte snøballer på meg også. Ok, ja, kompis, velkommen der. Velkommen, kompis. Jeg har pil og bue, vet du. Så det ikke jeg prøver deg, kompis. Der, ja. Å, herregud, satte jeg på flamme nå. Og så tok vi en lett også. Vi tok en skikkelig lett også. Det var jo dritkult. Vi tok en veldig lett også. Han har faktisk sharpness 1, så da kunne jeg faktisk tatt oss egentlig ganske rett. Men vi klarte å ta det for at vi klarte å ta han. Det er klart vi. Chestplate, så har vi faktisk iron, ser jeg nå. Vi har noen snøballer igjen. Ta ut dem der, så tar vi dem dere der inne eller. Noen egg. Ja, vi har snøballer, så vi kan ta og bruke av det. Ok, skal vi se her nå. Vi skal komme oss bort til midten her nå. Eller det der mellomøya, eller hva den vil kalle det. Vi har ikke noen experience levels, så det er ikke... Vi kan ikke enchant noe. Så vi må egentlig bare rett og slett bare komme oss bort over, altså. Hvis vi ikke blir skuttet ned. Åh, klarer vi å treffe en? Kom igjen. Ja, vi klarte det. Og så skriver en heks. Han skriver heks, seriøst. Ja, jeg hacker. Innskyld, jeg har sånn... Wow! Jeg trodde det var den der. Shit. Ok, poison. Vi fikk dritbra boots. Så fikk vi en stack med arrows. Shit, det her er kult. Det er fin stil også. Åh, hvor kult, hvor kult. Ok, vi må komme oss opp hit nå. Var det en spiller der, eller? På toppen her er en spiller, vet du. Ok, fikk ikke tatt han. Vi må i alle fall vente litt. Vet du, vi tar også sette opp. Det skulle gjort. Vi kan gjøre sånn her sånn. Så hvis han er her fyren som kommer nå. Så tar vi oss og tenner på den her. For da datt den hit, og så eksplorer den. Hva skjer nå? Nå kommer jeg en. Der. Ok, jeg kom ikke hit da. Ok, det var litt sånn pointless å bruke den her. Ok, nei, men da kommer vi i alle fall opp dit. Vi fikk bra chestplate her også. Der ja, sånn, fikk jeg poison. Få til å ta han. Sjekke noe. Han hacker. Han hacker! Stygging! Han skriker, unge. Han hacker. Idiot. Det er ikke noe artig engang. Det er ikke artig når du skal hacke det hele tiden. Minecraft er bare hacker, ja. Nei, men vet du. Vi gir aldri opp. Vi skal vinne. Jeg orker ikke hjemme før vi vinner. Vi skal vinne. Vi snakker om hva vinnerskalle er. Ingen kan slå en som aldri gir opp, vet du. Det går ikke. Så vi skal vinne. Jeg gir aldri opp. Vi skal vinne, altså. Glem det. Det er ikke snakk om at vi skal gi opp, heller. Det kan jeg skrive ned på. Vi skal ikke gi oss.
Hva det 1 og 2? Tar vi den her 2-eren her da. Sånn. Han der på spam med noe XP-boll, ser jeg. Du, oi sånn, halla på kompis. Halla. Skiller OG Loke. Wow. Kompis. Rune litt du nå. Tok den faktisk ut ganske enkelt da. Med tre piler eller sånn. Hva har jeg power 3 her? Vi har power 3. Derfor nå var det ganske oppe da. Men hva var det egentlig han her? Han har det med protection, vet du. Men det er det som er så bra, vet du. For han har det med protection. For det vi kan gjøre da, det at sin har en stack med bottle over kjenne ting da. Så tar vi den her sånn. Tar vi chestplaten og protection 3. Der, så får vi en protection 3 chestplate. Og det er bra. Så vi ser at det en person oppi der, vi skal prøve å ta han, jeg tror det Fire Dragon. Jeg ser i hvert fall at det ingen i øynene her. Så vil de mest sannsynlig si at de to er borte der i en eller annen plassen. Vi har Fire Resistance i noen minutter til. Jeg vet ikke om det påvirker TNT, men nei, det er jo sikkert ikke, siden det er ikke lava, det er eksplosjon, det er sikkert. Ok, yes, men så at vi skal bevege oss bortover her nå. Refill, det må vi få med oss, vi må få med oss refill. For der får vi protection i ved boots, og får ja, noen tool som ikke er det aller beste. Vi skal faktisk sette ut lava her også, siden vi har det i et minutt. Og da kan vi bare hoppe ned rett i lavaen, sånn at det fungerer akkurat sånn som vann. For lava fungerer sånn som vann. Lava er vann. Projectile protection, regeneration. Ok, men det har vi. Men har vi, ok. Sånn. Oi, se her har vi tok faktisk fall damage også. Jeg trodde ikke gjorde det. Ok, nei. Jaha. Ta regeneration da, siden vi ikke har... siden vi tydeligvis ikke har mat. Vi må få med oss mat. Oi, shit. Det der var ikke lurt. Det der var Vortail. Vortail, vet jeg, Annette. Der, hopper vi bare i lavaen. Nei, det er bare sånn. Ok. Det går fint. Protection IV. Enderpøl. Snakk om å være litt oppa. Men vi trenger fortsatt mat, da. Vi trenger fortsatt mat. Det har ikke vi. Nei. Det er nok med spillere igjen, altså. Det er det. Her kommer Fire Dragon nå, ser jeg. Ta regeneration, ta toeren da. Skjermen eller? Skjermen. Kvart av Fire Dragon. Han dødde han, praktisk. Han ser som han død. Sånn, ha det bra. Oi, vi vant faktisk, GG. Vi vant, det var det vi vant. Vi tar en match til. Det gjør vi, vi tar en match til. Siden vi har så bra tid, så tar vi en match til. Det er en ting som jeg har veldig lyst til å prøve, og det er å rush litt, Ranje. Og prøve å komme så fort som overhovedet mulig til midten, for eksempel. Se her nå, se, alle sammen er begynner å lute først, og vi tar speeden vår. Og så tar vi oss og prøver å komme oss midten med en gang, for de er ikke her. Så nå er vi midten allerede. For at vi bare speed boostet over oss, skulle du se. Vi bare speeder rett over. Får vi tak i alle godstakeren i tide også. Får vi over en stack med gode arrows, som kan hjelpe oss veldig masse. Innen mer her også. Skjer da, kommer bortover her da. Vi har power 5 bue, så det tror jeg ikke den skal prøve seg på. Så der bare hoppet han ut, eller er skjøyten ut. Så går det når du med seg. Ikke bra. Det er I'm the king, I take everyone with the storm. Ok, skal vi skjønne. Vi har... mye... Vi har ganske mye med arrows. Vi kan jo skyte nesten forever her, liksom. På denne plassen her. Han sikkert går der, ja. Får til å komme oss dit. Skyt han. De er som sikkert å bare gjemme seg med en gang jeg skyter på dem, vet du. For at den her, det er ikke på... Jo, det er på over 5, jo. Det er på over 5, jo. Selvfølgelig er det den beste bua her. Han er der.
Og resten tror jeg nede der, ja. Det jeg skal gjøre nå, det å ta og eksplorere brua her. Så de ikke klarer å komme seg over. Så det ene måten de kan komme seg over på, å bygge over til meg. Noe som da blir veldig vanskelig for deres skyld. Noe som blir ekstremt vanskelig, faktisk. Ok, så det en ting jeg skal prøve. Det to stykker igjen. Han her en av dem. Ok, han der vet hvordan han gjør det. Hvordan han kom seg dit også. Det er bra. Det er kult at han klarer virkelig, eller har lyst til å prøve å utfordre. Han der også. Kommer seg over til der hvor kominet var. Kanskje han får så mye lykke som meg, skal du se. Det tror jeg ikke, ass. Jeg har evigheter med piler, så de kan bare skyte som bare vil skyte mer, altså. For meg så skal det ingenting. Og så de her sånn, så de kan gå i dekning med en gang han er lav. Som det der for eksempel, nå en lav. Et eller to skutt til noen, så har han der vært død. Han her, han prøver å komme seg over, eller prøver i alle fall. Og nå er det refill. Jeg kan gå og ta han. Det kan jeg. Vil jeg. Nei. Sånn, ok, det var feil. Ok, det en blokk der her da. Ok, sånn. Sånn, der. For nå fungerer det som kanon at den er skyten der, sånn, og skyten der. Ja, ok. Det funket ikke så bra da, som jeg hadde håpet på. Det gjorde ikke det, for å være ærlig. Wow. Jeg har mye bedre armer den der. Kom igjen. Døren. Der er den, vet du. For Stiffness. Jeg tror faktisk han der fikk muligheten til å få enderpøl. Fordi, ja, han fikk faktisk enderpøl. Det er dope, asv, et eller annet som er igjen. Så har vi Gunnarsson Poison her. Han er der, ser jeg. Vi kan dra og ta han. Det kan vi. Er han underpøl nå? Det er sånn. Og så er ikke han er ikke. Så du ser jo på lang vei da, at han er ikke. Åh, han tok ikke criticals, det når han... Hex! Han tok ikke criticals, han ikke hoppet engang jo. Lol. Ok, nei, men uansett, vi har vunnet vinnene våre. De fikk på en eller annen måte tydeligvis enderpøl. Vi trodde ikke det var engang mulig av sånne kister som er bare på øya. Men sånn ble det nå i alle fall til, ja. Det med to hacker, eller fire, på fire games, tror jeg. Det er ganske sykt. Det sier litt hvordan Minecraft er i dag. Hvordan du har utviklet seg og sånn. Men jeg sa masse tusen takk for at dere så på videoen. Dere får gi en tommel opp. Dere får ha en fantastisk søndag videre. Dere får kommentere, så får dere abonnere. Så får dere være den personen dere er. Dere får være dritkul akkurat som dere er. Så ses vi i morgen med en splittende ny episode. Mitt navn Norvin. Ha det bra. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. And when I see me slow down, but I never done. So I'ma hit